Velkommen til Ak Oi Vei Jødepodden. Her snakker jeg, Nina Grünfeld, med gjester og venner om livet og andre aktualiteter, men med et jødisk skråblikk. Hvorfor det ingen jødiske karakterer med I tv-serien Borgen, spør Monica og jeg I denne episoden av Ak Oi Vei Jødepodden. Eller det kanskje det? Bare at det ikke så lett å spotte? Og hva med serieskaperen selv, Adam Price? Hvor jødisk han? Så, Monica? Ja? Siden siste gang vi snakket sammen, så har du vært ute I offentligheten og debattert. Ja, altså, jeg skrev et innlegg I Oslo-debatten. Og jeg har jo I mange år egentlig vært veldig opptatt av kvinnehelse. Og det har vært siden jeg begynte som ung journalist, og ble veldig opptatt av at mortaliteten av livmorhalskreft I Norge var veldig høy I forhold til andre land som naturlig å sammenligne oss med. Mm. Og siden da så har jeg, enten jeg vært journalist eller ikke, hatt som hobby å lese om kvinnehelse. Mm. Og fordi jeg selv har bikket 50, så har det vært naturlig å sette seg litt inn I kunnskapen som handler om kvinnens overgangsalder. Og jeg mener jo det at overgangsalderen, jeg skal ikke gå så langt som å si at det et av vår tids siste tabu, men overgangsalderen noe som ikke blir adressert I offentligheten I det hele tatt. Mm. Og når den først gjør det, som den har blitt I tv-serien Borgen, så skulle jeg gjerne se at Birgitte Nyborg, som nå har fått stilling som utenriksminister, ikke fremstilles som en hylende kvinne som må føne seg under armene og drikke seg alt for full, og kaste opp I mahognibøtter fordi hun ikke får det som hun vil. Fordi at det dessverre den stereotypiseringen jeg opplever når jeg har sett igjennom Borgen. Og da resulterte jo det I at du ble invitert på Dags 18. Ja da. Så vi hadde jo egentlig håpet kanskje at du skulle møte selveste Adam Price, eller Adam Price som du sier selv, men ja. Det ble ikke det, det ble Hege Ulstein fra Dagsavisen. Ja, det gjorde det, og det ble en veldig fin debatt. Altså, Hege har jo selv skrevet tv-serier, og hun kjenner jo godt til både hvordan man forteller gode historier og bruker dramaturgi I fiksjon. Så jeg synes at det ble en fin debatt, men jeg hadde jo selvfølgelig lyst til at Adam Price selv skulle være der, men I vår diskusjon så handlet det mer om hvordan hun så på saken versus hvordan jeg så på saken. Og nå har jeg også lyst til å legge til at jeg har fulgt med på dansk film og TV siden jeg holdt på å si en nevestor, det ikke helt rett, men siden jeg var I slutten av 20-årene, hvor jeg også jobbet som kultur- og filmjournalist I TV2-nyhetene. Så det vel knapt den danske tv-serie produsert på slutten av 90-tallet og 2000-tallet som jeg ikke har sett. Og jeg gjennom årene også intervjuet veldig mange av skuespillerne som med I de forskjellige seriene. Så jeg nok oversnittet opptatt av hva som skjer I Danmark på film- og tv-siden. Altså, jo begge vi to, vi jobber jo innenfor audiovisuelle medier, som heter så fint. Jeg har jo til og med gått på den danske filmskole, så jeg tror vi begge to egentlig har et forhold til Danmark, og det har jo de fleste som opptatt av tv-drama og film I Norden, kanskje også I verden, kan vi si, jo opptatt av danskene, fordi de har fått mye både med sine dogmefilmer, Thomas Vinterberg fikk Oscar I fjor, så danskene har jo markert seg. Ja, også, ja, så de litt sånn, ja. De setter litt standard både på spillefilm og på tv-serier. Ja, og så var jeg så heldig at jeg da de årene jeg jobbet som filmjournalist fikk møte liksom virkelig de store navnene, som du sier, som Thomas Vinterberg. Jeg intervjuet Lars von Trier ved et par anledninger. Ja, jeg synes det spennende å se både hva som rører seg på en måte I film- og tv-verden, men også så synes jeg det spennende å sammenligne Norge og Danmark og hvordan vi tilnærmer oss forskjellige problemstillinger. Jeg synes det var interessant å lese dine kommentarer, og jeg følger dem ganske langt, men jeg nok ikke helt enig med det. For meg så var nok Birgitte Nyborg, eller da I serien, for det første var det veldig hyggelig å se henne igjen, fordi det var mange år siden sist, og jeg brakte jo med meg inn I serien en kjærlighet til henne, som de forrige sesongene hadde bygget opp. Jeg prøvde å spørre meg selv hvordan ville jeg hatt det med denne maktsyke klimakteriekvinnen, hvis jeg ikke hadde sett de foregående sesongene, fordi
da hadde jeg kanskje ikke hatt den graden av sympati med henne da. Men ellers så handler nok serien for meg aller mest egentlig om makt, og at også kvinner kan bli maktkorrumperte, som hun jo blir, inntil hun helt til slutt har noen nye valg da. Men hun går jo bokstavlig talt over lik, over sønnen sin og familien og alle sammen. Men hun jo råproff, ja, hun skriker og gnåler og har mistet temperamentkontroll, som de aller fleste menn jeg kjenner gjør, før, under og etter klimakteriet. Så for meg så synes jeg egentlig at serien var ganske interessant. Det største problemet for meg, Monica, du og jeg, vi snakker jo jødepodden, det jo at det jo ingen jøder med I serien. Og nå lurte jeg veldig på... Når kommer dette poenget? Og der kom det. Og vi har jo faktisk, dette var såpass problematisk for oss, at vi har nå dypdykket ned I Adam Prise sin bakgrunnshistorie, fordi at vi har en mistanke om at han jødisk. Ja, Prise, det kunne jo veldig lett vært en fordansking av Priskovits, for eksempel. altså, det jo det jøder fra Øst gjør, ikke sant? De for engelsker og for norsker og for dansker sine navn. Adam jo veldig jødisk. Ja, det er et jødisk urnavn. Det betyr mann, rett og slett. Ja, det gjør det. Eller det betyr, hvis vi skal liksom gå ned I, liksom, I roten til ordet, så er det... Etymologien. Ja, etymologien. Vær så god. Etymologien. Adam betyr jord, altså fra jorden. Nettopp. Ja. Det virkelig et urnavn. Mm. Og jeg prøvde forskjellige søkekombinasjoner på Google, fordi at jeg ville jo veldig gjerne ha med meg det til deg I podden, at Adam Prise jødisk, og det han ikke. Men han sier selv I et intervju at han har en jødisk onkel. Og det, men det, hvordan henger dette på greip? Altså hvis du har en jødisk onkel, så har du sannsynligvis også enten en jødisk far eller mor. Og da blir du jødisk. Og da blir du jødisk. Så jeg må grave mer I det. Altså det jeg tror egentlig... Det kan jo være en inngiftet onkel da, kanskje. Jo da. Men da... Vi tror ikke det. Nei. Nei. Det nok en linje rett på. Ja. Så vi skal nå, hvis han ikke jødisk, så må vi konvertere han. Ja. Ikke sant? Og da tenker jeg, det neste spørsmålet for meg da, som jeg synes også litt interessant, og som egentlig løfter det kanskje litt ut av borgen, vi skal jo snakke mer om borgen, men det spørsmålet, finnes det en jødisk berøringsangst I nordisk film? Altså, den første jeg klarer å tenke på som har med seg tydelig jødisk karakter, det Bergman faktisk. I Fanny Alexander så har du jo Erland Josefssons rolle som denne dukkemakeren, som denne litt magiske skikkelsen, ikke sant? Som går inn I biskopgården og skriker til Gud og lar undrene skje, sånn at Fanny Alexander kan komme ut av dette fangeskapet de befinner seg I da. Men utover det, så det jo ikke mange jødiske karakterer og temaer, utover rent sånne krigshistorier da, selvfølgelig. Hvis du fjerner, tar bort alt som har å gjøre med 2. verdenskrig og holocaust, hva står vi igjen da av jødiske narrativer? Nei, jeg skulle ønske jeg kunne ramse opp en hel haug for deg, Nina, men jeg må si det at det det virkelig mangel på. For jeg tenker jo det at når jeg ser, det jo derfor jeg blir så glad når jeg ser, la oss si, engelske eller amerikanske tv-serier, og jeg bare skjønner at dette her en karakter som helt åpenbart har jødisk bakgrunn, så kjenner jeg jo alltid at hjertet mitt begynner å slå litt raskere, fordi at det jo meg. ikke sant? Men vi vil gjerne finne oss selv I nordiske fortellinger. Ja, og jeg tenker jo det at med... Det tror jeg faktisk et slags savn. Og hvis vi skal gå I litteraturen, ikke sant, så det jo også noen utfordringer. At de få jødiske skikkelsene som beskrevet, jo, altså la oss si Hamsun for eksempel, da, jo beskrevet på en ikke spesielt hyggelig måte. Mm. Så jeg må jo utfordre de som lager film nå, til ikke bare å lage krigshistorie, men faktisk inkludere noen karakterer med jødisk bakgrunn, for jeg tror det hadde gitt et veldig spennende perspektiv på fortellingene. Ja, så tenker jeg at hvis du går til dansk samtid og dansk moderne historie, så har jøder gjort seg veldig gjeldende. Alt fra Georg Brandes og forlagsvirksomheten opp til Melchior, som var en aktiv politiker, og det finnes mange flere navn også. Så spesielt I Danmark så har jøder faktisk vært en vesentlig del av offentligheten. Ja, og for de som ikke vet det, nesten hver eneste danske jøde ble
reddet under 2. verdenskrig. Mm. Jeg så faktisk akkurat de tallene, for jeg leste en artikkel. Altså 7000 jøder ble reddet fra Danmark til Sverige i høsten, altså på høsten 1943. Cirka underkant av 500 ble tatt og sendt til Theresienstadt. De ble ikke sendt til Auschwitz, og det Theresienstadt var en leir det var lettere å overleve i. De ble jo tatt senere, og dermed hadde de også større mulighet til å kunne overleve, for det var ikke så lang tid igjen av krigen å lide. Og 58 tror jeg omkom i Theresienstadt. Jeg minnes et utsagn som jeg mener kom da fra far til nåværende dronning som var noe sånt nå at de også mine altså det ble sagt noe sånt nå da mm. med at de også danske ja, kong Christian skal visst nok ha sagt noe sånt ja. Jeg tror at det blitt at det litt en myte okay. men kanskje han sa noe lignende ja, men da trillet vi til holocaust igjen da, Monica ja, og det gjør vi jo hver gang men skal vi trille tilbake til borgen? Vi må nok det mm. anno 2022 ja. Ja, jeg opplever nok at både i Danmark og i Sverige faktisk altså i, nå vi samtiden mm. så synes jeg stadig jeg ser jødiske politikere, jødiske musikere, skuespillere, alt mulig. Mm. Det egentlig mest i Norge at ikke man ser så veldig mange jøder som en del av offentligheten. Ja, og det har nok litt en naturlig forklaring at vi enda færre her mm. enn de andre stedene. Da jeg litt sånn nysgjerrig på, det en berøringsangst der? Det fordi man redd for å tråkke noen på tærne? Det noe med at vi lever i en sånn veldig woke-tid hvor man ikke skal drive med kulturell appropriasjon, som det heter så fint? Altså, føler kanskje skaperne selv at de ikke har kompetansen til å kunne si og gjøre noe om det? Det for betent, og de jødene som til stede og bidrar på innholdssiden, synes de selv at det vanskelig å stikke hodet frem og kreve å ta en plass? Altså det jeg fornemmer som sagt en slags sånn berøringsangst da, som kanskje har en kompleks forklaring. Jeg tror vel at det sånn som med alt mulig annet, at hvis de historiene skal fortelles, så må vi skrive og lage dem selv. Mm. Det tror jeg du har rett i. Da tror jeg vi må kanskje skrive og lage dem selv. Ja, eller i hvert fall for å si det sånn da. Ikke sant? Hvis vi tar en norsk film sånn som den største forbrytelsen, da tenker jeg ikke, da triller jeg ikke tilbake til Holocaust, for det den handler om. Men hvis du ser hvem som har skrevet og laget den, så det jo Marte Michelets bok, ikke jødisk. Og så det norske produsenter som ikke jødiske, og det en regissør som heller ikke jødisk. De har alle sammen gjort en fantastisk jobb. Forklaringen her kanskje at det som sagt få jøder å ta av, men det finns faktisk jøder i filmbransjen også, og regissører utover både deg og meg. Men det jo ikke de som kommer frem og lager det. Tør de ikke selv? De ikke ansett for å være gode nok, kanskje? Jeg fornemmer som sagt at det ligger en berøringsangst der, og jeg sier det også utifra at jeg tenker selv at det finnes så mange spennende historier å fortelle, da, og så mange spennende karakterer man kan beskrive på samme måte som vi ganske flinke nå til å lage filmer om andre minoritetsgrupper ja. Og deres eksistensielle utfordringer. Men de har måttet ta skjeen i sin egen hånd, så man må jo egentlig bare oppfordre de som har jødisk opphav her i Norge til å skrive og fremme sine egne historier og søke om midler og utvikle, altså start med en kortfilm og fortsett derfra, og plutselig så det en spillefilm. Ikke sant? Før du vet ordet av det. Fordi jeg tror faktisk at nå har jo både du og jeg skrevet noen bøker som rent tematisk tenker jeg kunne helt fint egne seg på det store lærrettet. Så jeg tenker at jeg hadde vært ekstremt positiv dersom noen kom til meg og sa at de hadde lyst til å utvikle et teaterstykke av det jeg har laget eller lage en film av det. Mm. Så det finnes etter hvert ganske mange historier der ute mm. som egner seg for det store lærrettet, og også scener. En annen ting som jeg tenkte på med borgen, da. For meg så handler den som sagt nok aller mest kanskje om makt og misbruk av makt. Men noe som også jeg mener at danskene har hatt en stor grad av berøringsangst ved, det jo MeToo. Altså i Sverige og Norge så kom den i, 2017, og det kom jo med full brak. Og i Danmark så kom den for et år eller to siden, da en av disse store danske komikerne reiste seg opp under en TV-sending
og var konferansier og virkelig adresserte det en gang for alle. Jeg har jo kollegaer som danske, og som både kvinner og menn, og som egentlig dypest sett synes at det hele sikke vrøvl, som de sier. Ja. Det bare sikke vrøvl. Ja, for de synes at MeToo noe vrøvl. Mm. Ja, de synes egentlig det, og de synes at denne politiske korrektheten, altså det kommer masse problemer som gjør at man må ta masse hensyn, i stedet for bare alltid gå for den beste. Jeg synes jo det interessant at de fremdeles står der, og jeg tenker at også i denne serien, så kan man si indirekt at den tematiserer MeToo, fordi MeToo også maktmisbruk. Men da tenker jeg, nei, det gjør den faktisk ikke. Og det synes jeg også interessant hvis Adam Price i denne serien har en så gyllen mulighet til å si noe om maktmisbruk i dag, anno 2022. Hvordan kan han da klare å gå så forbi, totalt forbi MeToo? Altså, jeg så også bare overskriftene på et intervju hvor det stod at mange har trodd at Adam Price synsk fordi at han har faktisk klart da å legge inn problematikk knyttet til Ukraina i den første episoden av Borgen. Men jeg tror ikke jeg kan si noe annet enn at da, Adam Price mann, der verdensproblemer større og viktigere for han enn MeToo, men det hadde vært en gyllen mulighet, men for å få dette inn i serien, altså det jo, men det jo, når det sagt, så det jo tunge produsentnavn inne i denne produksjonen som kvinner, men jeg usikker på om dansker opptatt nok av det, på samme måte som jeg ikke tror at de klarer å ta overgangsalderen på alvor, for dette en gyllen mulighet til å spre korrekt og god informasjon om at kvinner ikke behøver å bli vanvittige fordi de kommer i overgangsalderen til 130 land. Og det der jeg tenker det har noe med hvordan også form og innhold avstemt med hverandre, som gjør at det å tematisere dette med klimakterien og dette med makt og manglende tilstedeværelse av for eksempel MeToo gjør at serien for meg mister noe relevans. Mm, og det interessant. Jeg følte meg for første gang, tror jeg, distansert fra fortellingen og karakterene. Mm. Fordi at jeg kjente ikke på meg at dette handler om meg. Men som jeg også skrev i kronikken, så hadde jeg på meg, egentlig ufrivillig, men på meg noen ganske bestemte briller. Og de handlet jo om å analysere serien med hvordan snakker dere om menopausen her. Mens du mer opplevde det som symboliske tolkninger, at temperaturen stiger, og det gjør den hos Birgitte også. Mm. Ja, kanskje. Ja. Det jo et litt sånn, det slår meg jo i for seg når jeg sier om dette om MeToo, at du har jo denne scenen hvor hun gjerne vil komme i intimkontakt med denne unge ambassadøren, hun har utnevnt på Grønland, og der utøver hun jo en slags form for MeToo, og det helt tydelig at han ubekvem, og hun bare kjører på, og så får hun det jo ikke som hun ønsker da. Og det da hun kjører på kontoret og kaster opp i palisanderbøtten etterpå. Ja, men det interessante hadde jo vært hvis hun faktisk hadde fått sexe med han, som de unge sier i dag, da måtte hun jo våknet opp dagen etter med den følelsen, for det jo det gutta gjør. Når de utøver MeToo, så får de jo jentene i kne. Men her, kanskje det hadde blitt, kanskje vi ikke tåler det, kanskje det hadde vært for pinlig å se på en kvinne som går liksom all the way med MeToo. Det orker ikke verden å se på. Nei, det en det god observasjon. Meg. Ja, det kan hende at, ok, vi lar henne få lov til å utøve MeToo til et visst punkt, men ikke hele veien, fordi dit vi faktisk ikke kommet enda. Det har vi ikke. La oss nå komme litt tilbake til jødingen vår. Ja. Hvorfor det ingen jøder i Borgen, Nina? Orker vi det ikke? Danske jøder en viktig del av dansk offentlighet, ja. Så det ville være veldig sannsynlig at det finnes en dansk politiker. Det klart det. Jeg helt sikker på at det finnes sikkert flere politikere i Folketinget, heter det vel, i Danmark i dag, ja, da, med jødisk bakgrunn. Men altså en kjent politikken-redaktør heter jo Herman Pundik, en kjent jødisk karakter i den danske offentligheten. Altså det ikke sånn at de ikke finnes å beskrive. Nei, tvert imot. Redaktøren i Dagens Nyheter i Stockholm jødisk. Arne Ruth, som var kulturredaktør i Dagens Nyheter i mange år, var jødisk. Altså, Stockholm og København fylt av jøder innenfor kunst, kultur, litteratur, forleggeri,
journalistik. Jag kunde nämna många namn och också i politiken. Ja, när du säger det på den måten där så tänker jag att ja, det är beröringsangst för att manusförfattarna vet inte hur de ska skriva om det utan att det blir vanskligt. Ja, och kanske de tänker att hvis någon ska vara judisk så må man tillägga ytterligare en plottlinje för att rättfärdiggöra deras tillstedeværelse i serien då. Då ska det du kan inte bara vara, ikvant det, det vi ofta snackat om i norsk film när det gäller att få representation att politi kan lika gärna vara kvinnor som män, de kan lika gärna vara svarta som vita, de kan lika gärna vara muslimer som kristna och då skulle man också kunna tänka sig att de skulle lika gärna kunna vara judiska, men vad är det att vara judisk? Alltså i den svenska serien som heter den tunna blå linjen, ja, där är det en judisk kvinna, men den är intressant tänker jag för att den flaggar det inte väldigt, det kommer rättvärt och hon jobbar ju då i politi samman med en räcke muslimske politifolk, ikke sant? Så den type historieberättelling sätter jag pris på. Det syns jag är spännande och gøy. Och det är ju det vi också ser i amerikanska serier att ja ja så är man i ett bröllop och det är tillfälligtvis ett judiskt bröllop eller någon har fått ett barn och det är en Brit Milla en omskäring och så vidare. Mm, att man gör inte så stor sån det blir inte så mycket uppstyr omkring det det är bara en naturlig del av historieberättelningen. Mm. Vi är här även om vi är få. Ikke sant? Du ser ju det finns ett lite islett I borgen av en sån minoritetsrepresentation och det är den unge journalisten som Katrine Fønsmark, hun som nettopp har fått jobben som nyhetschef, hun sparker jo henne. Det är klart att hun är ju då lite dubbelt sårbar fordi hun är kvinna och fordi hun har invandrarbakgrund. Så där ligger det ju någon sån typ undertexter då. Mm. Men det som slog mig också då som jag syns var intressant I Borgen som I för sig inte är speciellt judisk men ett intressant tema, det är ju att både Birgitte och denne Katrine är mellanledare. Birgitte har ju varit statsminister och har nu blivit utrikesminister så hon har en chef nämligen en annan kvinnlig statsminister. Ja, alltså att vi kan lägga en egen episode på Fønsmark för att den har jag håller jag på att skriva den också. Ja. För att den handlar ju om hur hon egentligen inte makter jobben sin för det blir för mycket. Ja. Och till slut så är hon ju bara spoiler alarm då men ett skälven Aspelöv som har räddats av mannen sin som inreder kontor på henne på ett bondegård så hon kan ligga där och sova fra seg den utbrentheten. Hennes plottlinje er jo veldig gammeldags I forhold til tilbake til kinder, kirche und küche, altså ja. Tilbake til kjøkkenbenken. Ja da. Mens I for seg Birgitte Nyborg, hun går jo av frivillig. Hun har kanskje ikke så mye valg, men hun har en mulighet til å reise ut I verden og få en internasjonal stilling. Det den løsningen de ser for Birgitte, å sende henne ned I EU-systemet. Ja. Mens Fønsmark skal ligge og själve bak døren ett pent inredet sånn bondegårdskontor. Ja, så ska hun skriva en bok då. Ja, det ska hun. Ja. Ja. Så hun får kanske bitte lite grann uppreisning där, kanske men... hun får en jødisk forlegg. Det hade hun trengt och en redaktör. Det må vi håpe på. Det synes jeg vi skal spille inn som impuls til Adam Prise til ja. Neste sesong. Altså jeg har faktisk for noen år siden så var jeg Tivoli og spiste I restauranten til Brødrene Prise. Du vet jo, man møter jo mange mennesker gjennom et langt liv som journalist. Jeg har møtt altså veldig mange store verdensstjerner. Jeg nevner I fleng, Johnny Depp og Richard Gere og Nicole Kidman. Jeg har intervjuet alle disse menneskene her. Ja, George Clooney, ja, ja. Som egentlig ville ha dem ut på date. Ja, det var ikke bare meg, det var meg og min kvinnelige fotograf, Karma Paulsen, skulle være med hun også. Ja. Den eneste gangen jeg har blitt realt starstruck, det var når Adam Prise da satt et bord bortenfor meg. Mm. Og jeg var altså så motivert for å gå bort og si noe hyggelig, men fordi jeg har skam I livet da, så ble det med at... En av kollegene mine tog bilder av meg sånn to bord bortenfor, mens jeg står og peker bak. Og så har jo det selvfølgelig noe å gjøre med at dere begge matinteresserte, da. Veldig. Men du, vi har jo snakket om... Kanskje han min neste ekte mann. Ja, du, ærlig talt, Monika. Han nysinger. Han nysinger, det sant? Ja, eller det sier I hvert fall danske, for jeg måtte google såpass. Ja, ja. Ja og vi har jo snakket om at vi må finne en mann til deg. Mm. Men du, vi har noen gode tips til Adams neste sesong. De synes jeg du skal overbringe. Vi kan til og med invitere han til podden. Ja, det hadde vært fantastisk. Ja, og altså, høre hva han synes om vår innspill. Han burde... Og kanskje kan det bli starten på, om ikke en kjærlighetshistorie, så en long friendship. Ja, og... Or Jew business. Jew business. Ja, på grunn av den jødiske onkelen så han med I klubben nå. Ja. Det här synes jeg var kjempeinteressant. Jeg leste I Klassekampen 30. april. Jeg synes jo det vanskelig at du leser Klassekampen, du vet det. Hvorfor det?
Fordi at far flyktet fra kommunistene, det henger I meg fra barndommen av, at klassekampen det så tungt forbundet med kommunistene, at det... Men du vet altså, klassekampen var jo ikke kosher hjemme hos oss I det hele tatt, men greia jo at klassekampen jo ikke klassekampen. Nei, altså, men de må hete noe annet. Det har de sikkert diskusjoner om internt I redaksjonen. Ja, jeg hadde kjøpt det hvis ikke det het klassekampen, for motstemmens skyld. Ja. Fordi at jeg synes det plikten min som på en måte en del av liksom, den offentlige debatten å ha... lese mange, og det forsøker jeg å gjøre. Ja, men I norsk aviseflora så klassekampen noe av det bedre, tenker jeg da. Ja, tarmflora fall, vil jeg si. Tarmflora. Norsk avis tarmflora. 30. april så skriver Minda Holm, hun forsker I NUPI, en artikkel som hun har gitt titlen «Heller enn flinke piker bør vi bekymre oss for snille kvinner». Og så siterer hun vår kjære Hannah Arendt, som selvfølgelig var jødisk. Hun skriver, altså Hannah Arendt, som en av de 20. Århundrets største filosofer, skriver da I et brev til professor Sahar, som ber Arendt vurdere en invitasjon fra en Mr. Lacœur. Svaret til Arendt avvisende og direkte. Hun skriver da «Kjære professor Sahar, jeg hater om at det være så vanskelig, men jeg redd sannheten at det det jeg Altså hun en vanskelig kvinne. Tilbake til Birgitte Nyborg. Hun jo en vanskelig kvinne, og det litt deilig. Offentligheten liker ikke vanskelige kvinner. Nei, nei, nei. Og det jo det Minda Holm snakker om, at hun har hele sitt liv vært friksjonsfri, og det har hun fått så mye positiv tilbakemelding på, at hun en sånn grei person som aldri skaper friksjon og problemer. Jeg jo det motsatte, kanskje fordi jødisk, jeg vet ikke. Hun har bestemt seg nå for at hun skal ikke være friksjonsfri lenger. Men jeg synes det var interessant dette med snille versus vanskelige. Vi snakker ikke om slemme, men vi snakker om vanskelige, og rett til å skape friksjon. Det også da først ting oppstår. Ja. Sånn at min siste påstand her da, det blir kanskje at det en jøde med I borgen, og det Birgitte Nyborg. Ja, jeg synes det en utrolig god observasjon, veldig precis. Hun en vanskelig, litt Hannah Arendt-aktig kvinne, ja. Og dermed så bærer hun med seg en jødisk sjel. Det gjør hun. Der fant vi jøden. Takk for at du lyttet til Akk og I vei jødepodden, som støttet av stiftelsen Fritt Ord. Musikken du hørte laget av Jens Wendelboe.